To ting opplest og vedtatt. I Norge så vi gode på skisport, og vi gode på metal. Og ski vi jo født med på beina, men metallens status i verden, den må man jobbe beinhardt for. Og Inferno-festivalen, det verdens største festival på ekstrem metal, og den foregår i Oslo i neste uke, og da kommer det metallere fra hele verden for å se på. Og grunnen til det, blant annet at Inferno-festivalen har et S i ærmet. De lager en liten festival i England først, før den store ordentlige festivalen for å promotere det hele. Og vi ble med arrangørene til London for å briske seg, og der hadde de blant annet med et av de viktigste metalbandene i Norge for tiden, Enslaved. Good evening London, good evening Camden, good evening Inferno Festival! I en mørk kjeller i Camden i London har Inferno-folket tatt med seg store og små norske metalband. Hit har de reist for å få mer oppmerksomhet om selve festivalen som foregår i Oslo i påskeuken. Vi tjener ikke penger for at å fly over 30 stykker og ha dem på hotell koster litt. Så, men det mer for å gjøre det, for å bringe Inferno ut. Og det mye lettere å få journalister fra andre land til London enn til Oslo. Det ikke bare pressefolk som kommer. Derfor har Enslaved tatt med seg alt de har av merchandise. Og de satser på å selge godt, for britiske metalfans får sjelden tilfredsstilt sin hunger etter høy musikk. Det jo litt i særklasse i Norge da, med hvor profilert ekstrem metal jeg tror jeg. Oslo satt liksom 30 gig i måneden, og den har 500 000 innbyggere. I London har 10 millioner innbyggere og 4 gig i måneden. Det ble ikke spilt mange akkordene før køen utenfor var lang og god. Nede i kjelleren ble det kjapt fullt med headbangerne fans, som digger de fem bandene Inferno hadde tatt med seg. På galleriet over scenen ble pressefolket servert alskens herligheter for å få de til å skrive fint om festivalen og bandene som spiller. Man får jo eksponert festivalen overfor det engelske publikummet, som veldig viktig. Det av det utenlandske publikummet, så det mest engelskmenn som kommer til Norge. Så det jo viktig at vi viser frem at festivalen noe stort og viktig for den engelske musikkbransjen. It's a big thing for us, you know, Inferno Festival is such a big event now. I mean, it's also the most extreme metal festival of the whole kind of metal calendar now. And so for it to come to England, and for us to be sponsoring it, this is like really sort of kind of an honour. Enslaved was my favourite gig of the Inferno Festival last year, so that was amazing. Mad and Mortem, when I saw Inferno beforehand, they were absolutely incredible. For kan vi si helt nye band, eller fortsatt vet, det behøver ikke være helt nye band, men kan vi si mindre kjente, mindre etablerte band, så tror jeg det veldig stort for dem å få spille der. Hva betyr det for dere å spille på Inferno? Det ble jo bra sjanse til publisitet nå som vi akkurat har fått spilt en ny skive som ikke har kommet ut enda, så viser oss frem litt grann. Det som vel hovedsaken for vår del er rett og slett publisiteten rundt det. Blant annet frontcoveret på Terrorizer som vi definitivt ikke hadde fått ellers. Og det er veldig, veldig høy konsentrasjon av press her, både fra Norge og fra England, som helt spesifikt det markedet som vi hører til, liksom. Så det jo veldig gøy å være i London, da. For et band som Mad & Mortem, som uten platekontrakt, det gull verdt å få spille under Inferno-navnet. Bandet får sjansen til å imponere massevis av folk med ferdigheter. Ja, nei, vi spilte sakte. Det gikk jo bra. Grismoro. Veldig tøft. Og mange supportere fra Norge som alltid trivelige. And now we're going to the nudie bar.
Det går utrolig bra. Jeg var akkurat utenfor her nå, og da kom det to spanjoler eller italienere som spurte meg om jeg hadde noen billetter å selge. Stakkard. Jeg sa dessverre beklager, men det utrolig fullt. Men folk, altså, folk kommer så langveis fra, så har de ikke billetter. Jeg blir litt trist. Jeg skulle ønske vi ikke var ut sånn. Men det ikke alle som smiler og ler og fornøyde. Bak scenen står trommisen Jens Leid og stresser. Han har det travelt, for rett etter konserten skal han på fisketur til en bittelite øy midt ute i Atlanterhavet. Gata begynner å bli stresset på ditt skjema, tror jeg. Hvis det blir feil her, så blir det grining. Og her er triggestasj, metronom, alt av kabler, BPM på låter, bla bla bla. Og parsneller, og så er det da sylta ingefær, wasabi-pulver, japansk soya, og så sånn sushi-su. Risen ligger i sekken. Så her skal det gnages rå fisk. Mens Kato pakker sushi-utstyret sitt, gleder resten av en slave seg til å imponere London. Norsk musikkeksport har hatt jobbet hardt lenge, mens akkurat den, kanskje den enkle biten av det som allerede der ute, den begynner vi med nå, sant? Med Inferno-framstøtet her. Men akkurat det der med eksportere norsk stoner-rock til Texas, for eksempel, det jævlig ambisivt. Så hvorfor ikke begynne med det? Det som allerede der på plass. Det tror jeg Inferno. London et eksempel på smart tenking der. Etter konsertene er det gode vibber I veggene. Arrangørene fornøyde, både med presseoppbudet og ikke minst med publikums oppmøte. Det beste jo at det fullt hus, og bandene fornøyd, og folk fornøyd. Og alle har lyst til å komme tilbake igjen, det jo utrolig bra. Velkommen! At the end of the evening, yeah. How did it go? I think it went, without sounding cliched, I think it went rather well. Yes, admittedly we were a little bit full. Possibly slightly more full than we should be. But, you know, it was a lot of demand for it and we don't want to disappoint people. Yeah, det blir bra. Publikum også inne. London publikum. Bak scenen en slevd godt fornøyd med innsatsen. Mest fornøyd av alle Kato, som ser ut til å rekke fisketuren ute I havet. Dra et helvete hvis jeg skal kjøpe en halv. Sånn begynner alle typiske fisketurer. We're off! Yep. 12 dager I 30 varmegrader, blå himmel, rett under ekvator, og fisker så svære som biler her. Det ikke sikkert det blir fisking, men det kan bli en bypåske litt utenom det vanlige hvis du I Oslo. For Inferno-festivalen den starter selvfølgelig på de mest hellige dagene hele året, nemlig skjærtorsdag og langfredag. Og der blir det band som Mortis, Dissection og Morbid Angel blant andre.